det jo det som en familie eisen ikke det? Vi ber for sånne spyrer på sånne kvar imenskar mater. Vi börjar av sista söndag på en nödja röd som vi kallar för grundstöje eller grundlärare och i samkommande och det är akkurat som vi får bruka här året jag gänger jöknum några av de tingene som vi som samkomma bygga av. Og vi tar nu tredje söndag, sista söndag och det och nästa söndag om Herren vill och ber vi komma. Jag tar så om god och vi tar så om god fären senast om god sonen om Jesus Kristus och det och nästa söndag tar så om hela andan. Det här blir så ävnene hesa här söndagarna och så blir det efter en liten stäckor i mitten och så kan jag tror jag efter i hesa röjna att synte sätten. Och jag säger att det följer lika som är följde sista söndagsmorgon att bara att skulle sätta ord och ett så störst ämne som att ta sig om Jesus Kristus. Bara här följer jag vi ger en orätt. Till år kunde inte lysa verkligheten av Jesus och storleken av hans person och dybden av till versen som han gjorde för att Golgata och eisne glädjen i att släppa fyljas vid honom och långselen att söka fram till att han en dag för att komma åter och den dagen för vi skulle söka han anlit till anlit eja till eja händan som vi fyljas vid händan som vi tog inte söka händan som vi tar så om som vi tog inte har mött i personen än. Jag har en stropla svära uppgave i morgon och jag har långt sagt här vid herran i morgon jag ber om fyrtjöving att det är för att göra något orätt och det som är för att ta sig om han. Men hinvägen så kan man inte föra i hinnegröven och säga så snackar vi inte om det. Vi gör akkurat bästa och jag ska göra mitt bästa det att jag tar stora penslarna fram efter morgon och ge oss en lysning om hur Jesus är och vad han har gjort, vad han gör och vad han får att göra. Jag har hört om Jesus sen jag var smådrangs. Så länge att som jag kan minnas så hever navnet Jesus varit störst för mig. Och jag berörde bara också om det att släppa att tåsa om en person som har haft otroligt stor tydning i min liv till störst. Jag har halvt finner han øyla vel lustan eisne i min liv. Og i de folkene som jeg har fremgjort at jeg kjenner i liven, de som jeg har steg i øyla nær, jeg har også særlig om min familie. Begge når jeg gøte og eisne i kvalpa, hvor jeg har haft en fremgjort at vekse opp sammen folk som ikke bare kjenner Jesus, men som har en utrolig djupan og ektajan karlaga til ham. Jeg har eisen haft han framgjøret alltid at ikke være raktor av nekvun dobbeltmorale i min familie. Hver ut ser det ut til at vi elskar Jesus og veldig høgt, men innom huset så er det vi helt nek anna. Jeg har alltid at han opplever i min liv i ba om min familie, bare i Norge og Sjur, har vært etter ektaja. Som är otroligt tacksam för. Och jag vanlig att mina barn för att kunna se det samma om åkare hem till tejervaxen att det var inte några särskilt stora månader av pappa men tar han stod eller mamma tar det stod allmänt framme och annars kunde det så var och lite så ut att det var hemma. Det är min största önske att det ska vara så. Tror att Jesus är stor antydning i lövenskapet ötlen. Han är törr för att lysa.
Ein høvender skriver i såles om Jesus. Han skriver i unga bok. Han var ångad i noen allmanne starve. Han åtte ångad i ikke engang i hus. Han nøttest vi først at lena en båt. Ångad i måtte lukka lena en kroner for jeg bruker det som et døme, og en av dem måtte han lena et esel at ruja. Han ferreist ångad langer kurser som vi vita, långre enn 300 kilometer, og det var at han fer långsa ferien som Jesus nærgande gjør det var ferien da han var løytel, da foreldrene flyttet vi innom til Egyptalands, undan Herodes, til långsa ferien som Jesus nærgande gjør det. Alle hinner var antal fra Samaria til Jerusalem, et herralei. Sokrates lærte i 40 år, Plato lærte i 50 år, og Aristoteles i 40. Jesus lærte en av sitt tru. Lærte fra seg i en av 3 år, 3,5. To hever 3 år av læra Jesus her haft nekst større og mer omfattende avvarskan enn 150 år av læra fra hese mannen, og i være helt nær være i middelen av største filosofene og i fernere tog. Jesus maler unga målning, men to det tusenvis av målningen og maleren som Raphael, Michelangelo og Leonardo da Vinci som har vært drivner at mala ham. Jesus skriver unga skaldskap, men to det rykeste ritsøvnene av mannen som Dante og Milton inspirerer av honom. Jesus skriver unga tonelike, men to det meira sanger, salmer og symfonier skriver om han enn nægran annan i heimsøvnen. Haydn, Händel, Beethoven, Bach og Mendelssohn nådde høgsta hegnesøynen og i komposisjonen om honom til dård. Alle nye skriver av år Jesus er, og som kom av hans verden romast og i en luttleire lommabok. Men to har tusendavis av boken vil skrive om ham. Ønsken har nærgrande haft så store avvarskan av mennesker og heimsøvner som hese mæveren. Jesus Kristus ur Nazaret. Da jeg så hitje inn i skriften her, og regner at hitje etter hver han vel vær, og hvordan skriften lyser hendan mannen, så hadde Paulus gjør det masterlig at han lyser Jesus i Kolossebrevnen, kapittel 1, vers 16 og 16. Hva han sier så leis, som han holeier, og han kommer nå til for Jesus og han sier så leis, tog i honom, altså i Jesus, var alt skapt. Det som i himmelen og det som er hjørne hitt skjønnlige og hitt oskjønnlige, sier Paulus. Vet han nå, hasade herredømme, tikkner edla vald, elskjater. Også det kan universet, hvordan største universet og i perspektiven fra himmelen bare en liten bølter, og her husker jeg om alt universet som det fra en himmelsk perspektiv en liten bølter som jeg tykker god til akkurat sett her, og inni til bølten har han sett planetene og galaksene og supergalaksene, akkurat her som han at sette der proportionellt til hver og han gjør det på en måte som ikke krauter nærke av hånden enn bare sier det. Og det er og det kan man ikke hva for hoksan du hever om hvordan alt vårt til og så videre så jeg samført om at alle disse teorien der må og korsene bodja seg under hessen store at det er en som hever tala inn i heter og han har skapt det. Det det som skjønnligt, men eisen det som for okkara egen og skjønnligt.
det som okkara sanser, 5 sanser, ikke for at først at suttja, men heller ikke at på en måte at kommunikera vi et sansa. Hever han fotla myndelaget i vår og fotla kommunikasjon eller samskifte vi og i sin livet som god himmelsens skapar himmels og gjerrar og alt det her i middelen hever han en daglig kommunikasjon vi han vet akkurat hva han gjør. Og forresten, halda det så at han ikke hever tikkun i hoa eisene. Og okkara byrar og okkara glede og okkara ting som vi drar av og ut. Han hever alt i sin hånd. Så hever han eisen til og med i sin hånd. Det som Paulus vil si vi er her. Men Paulus sier mer. Han sier alt er skapt vi honom. Altså det kommer fra honom. Og så sier Paulus, men forresten til hans herre. Ofta har vi hoa sett okken sjálv i sentret av öllum som god i høyre til, som at vi er i sentret og han bare gonger okken og tæner okken og røyner at gjøre okken nøgt. Vi må få en helt æra paradigma. Vi må ha et paradigmaskifte i okkara forhold til god. Han er i sentret. Han er middelen. Det er skapt til hans herre. Det er skapt til hans herre at njóta og at liva ui og at bevega seg ui. Vi er en pastor hans herre skapande verset. Forresten, vi er kronan hans herre skapande verset. Men vi er ikke middelen. Han er middelen. Han er det. Til han er det skapt. Og Paulus sier, han som er framman undan ötlun til 2 tøtningar i denne her versen her. Det betyr til at han vær åren alt anna vær, rent kronologisk seg, tøyermessig, men det betyr eisende til at det kommer til vald og tikkner, at han er fremstor, han er fyrstor, han er hakstor, han er hakste myndelager av ötlun som skapte bei i heimtime som kallar seg for tikkner og vald og myndelager, han hin hakste og fremste. Og Paulus sier så videre. Og i honom til alt standant. Jeg elsker hatt det reist. Hvis Jesus skulle lykke flott et eller annet og blåste borstor og til lys enn urtøy, så har jeg hver rosa og hver blomma følma. Hver hjertaslotter hei sløkna. Vinteren som vi kjenner, og vi kjenner vel i førjen, hei døy. Det hadde vi det yngst vi først. Men ta i vinteren døyr, så døyr alt annet, rent vysendalige, eisne. Og i hånden alt standant. Ta en hjertaslotter bare nå, hver for du blinkar eiene, hver for du andar, og alt det livet som går fyrir seg inn i tunne kroppe og minne kroppe just nå, hever han i sin hånd. Og skulle han valgt å slippe tøy, hei jeg og to fåttle deg til gjerrer. Herre minner dere nå at det kan godt være at vi halte at vi har kontroll akkurat livet, men forresten, han hever. Han hever ditt liv og mitt liv og i sin hånd. Og han gjør som han vil. Og i hånden det alt standard. Størsta. Jesus kommer til gjerrar, og vi kan færre ut i nekv av det som Jesus sier og lærte. Men jeg vil ta ett vers fram av det som Jesus sier og lærte med å være her, som jeg halte akkurat som omfevner alt annet som han gjør det. Og til dette verset i Markus 25 som sier, til menneskesånden ikke kommet til å være tanter, men at tjene, komme, og at djeva livsut til løsesgjald for mange. Wow. Og forresten, jeg kaller meg fra en herrens tænare. Jeg kommet
tjene Herren. Og vi tar så tar vi gjør i vers for Herren, så tjener vi Herren. Vi da venter sånn her pura høtt jeg vil si at han tjener okken. Han ikke kommet å være tanter. Han har ikke beileis bruk for munare og tunnare tjänast, selv om man ikke kan ta framgjøraten. Men det som gjør å ta framgjøraten at släppa være vid til å tjene honom, tog at han først tjener mer. Hvis han ikke tante tjene mer, kvann det, hver jeg løte, hver sekund i tunne min liv, så hadde jeg til å ikke være for fire å gjøre for ham. Tog atter her, jeg vet må flytte oss ur sentrum og sette han i sentrum og sige takk Herre for at jeg slipper å tjene til her. Takk for at jeg kan hele tiden få titelen kalles til tjener, men jeg må minnes til det at det betyr ikke til at jeg i sentrum. Det betyr til at to stadigvæk i sentrum, men jeg får fremgjøraten at tjene til her som i sentrum. Og han kommer til å gjøre livsut til løsgjald for mange. Og vi sier veldig ofte, og jeg får si det ved enden av min tale i det, vil du ikke gjøre til et liv for Jesus, til Jesus. Det blir heldig til hvis han ikke har gjort det først. Han har givet sitt liv for det. Og den to kan gjøre til et liv til ham. Det som jeg vil og vågne få frem med det til at det paradigmaskiftet som vi har bruk for å få at vi må lære oss å sette og flyte oss ur meddelen og av til stedet som der han eier. Og løyve hånden komme inn i meddelen som han eier, som bare han kan eie, som bare han hele tiden hever en avskan til hvis vi ser dere her og i Guds sted og alt det vi skulle gjøre det som han skal gjøre, så kommer vi alltid at øyelegge det. Og så tror vi at øyelegge kristendommen som vi gjør, og vi skapa skam i navn Jesus til at vi ser dere selv i middelbelen og flytte han av vennen. Han eier til stedet. Men hva betyr det at han gav eller han kommer til å gjøre sitt liv til løsegjald for dere mennesker. Løsegjald. Det betyr det at vi på en måte fengt. Det betyr det at vi på en måte vår først. Det betyr det at vi på en måte kommet i en lansjer som gjør det at vi bunden. Og vi separere. Vi ensom. Forresten, Bibelen kallar dette for synd. Det et ord som ofte ikke blir brukt. Det som ikke så ofte blir brukt langer. Vi bruker et møte andre ord for synd, kompleks, trobeleger og så videre. Men Bibelen veldig grei å gjøre sånn her. Jeg vet, alle syndere her. Og så har jeg bare hva for å si hva det min liste i mån til hin-listen til nøren. Men per definisjon vi syndere som gjør til at vi bunden, som gjør til at vi atskilt fra en gode som heilig og god. Og to kan ikke gjøre dette. Kanskje har vi drømt at være så god som vi kunne og gjøre alt dere liv. Og vi har sikkert øyne ikke på dere CV som kan se øyne godt ut enn det. Men god, det er bare interessert av i egnom. Og til det kanskje er sånne har vi gjort. Jeg må til å lese for dere om Anna Korintbrev 5:21. Anna Korintbrev 5:21. Hugsa det kun. Ja, hvis vi skulle stå til svars for okkar tilstand for gode. Ja, vi skulle stå framfor heila om gode og rønta forsvære okkon er vi leiskjøpt
av honom. Han ikke skøyt mot nøkron av det som og to kunne gjøre. Han vil ha fullkomleika. Han krever et offer som fullkomlig og syndafrøyt. Til bare en som kan gjøre det, og til god selv. Og så det at Jesus ble menneske. Og Jesus ble født i Bethlehem som menneske. Og det livet som han levde her gjør, og det som han lærte er også en fyrdømme. Men jeg hadde høres endamålet vi kom i Jesus her. Hva det som i hesenversen, som det var så leis. Han, altså Jesus, som kjente ikke synd, gjør det han. Her det god feiren. Så la meg lese det på annen måte. Jesus Kristus, som kjente ikke synd, gjør det god feiren til synd for jokken. For jeg vet ui Jesus skulle være rettvise Guds. Jesus var den eneste som Gud kunne godkjenne at komme i okkara sted og blive okkara løsegjalt. Jesus var den eneste. Kristus den eneste som kunne være steggang med en fyre at og to skulle slippe fra å stande i det stenen som vi eier standa framfor Gud enn det. Og Jesus stilla seg her i okkara sted ta ui han vil gjøre til synd. Det måtte være synda frukt menneske som skulle være offre for tøyna og mynda synd. Og det var Jesus. Han som kjente ikke synd, sier Paulus Ebert. Han var gjør til synd. Peter, det bør ikke slå disse versene opp, men Peter i 4 Petersbrev 22 sier så leis, Kristus lei jo eisne fire tikkun, og let ikke fire dem etter, så de skulle fylke fotosporene hans herre, som gjør det ikke synd. Som gjør det ikke synd. Jesus var syndafrøyer. Og i hvers munne heller ikke var funnet svik. Elskjatter. Alt det som han sier, var ikke svik, det var ikke lønderdommer, det var ikke agenda at han fyr. Så sjølven til fire munn. Johannes apostelen skriver om Jesus og i 4 Johannes brev 3:5 kan han sier, vi vet at han åpenbæret vår for at han skulle teka bort syndene og synd ikke ui honom, sier Johannes. Synd ikke ui honom. Hebreerbrev sier så leis, Hebreerbrev 4:15, så vi har ikke høvespress som ikke har samkjensel vi veikleggen okkara, men ein som frest av i ødlene samme hatt som vi tankar seg to utan synd. Jesus var syndafrøyer. Hebreerbrev sier sånn i 6:26, slik en høvespress var det eisen vi måtte hava heilegan, sægleisan, reinan, skildan fra syndaren og settan høgt opp himlen her. Hatta var det eneste offer som Gud ville hava. Og det eneste som kunne live opp til det var Jesus Kristus. Pilatus, da Jesus stod framfor honom, sier det samme. Men til Pilatus var det ikke personligt for Jesus. Til Pilatus var det rent juridisk. Han ville se på evighet her som kjørs som mulig. Trutja for sier Pilatus, så ikke anka skyldig som mannen. Så ikke anka vi kunne akenda mannen fire. Så ikke at anka akenda god nok eller grundig nok til at straffe enda mannen over krossfestan. Så han fri han. Men vi kjenner søvnene. Vi leser også om Pilatus, at Pilatus, da han var livet som landshøvding i Israel, så var han sendt rett til Rom, og Pilatus enda i en sinnesjukhus i Schweiz. Og vi vet at tradisjon sier at det sørste som vi vet om at Pilatus gjør det, og han får inn i en sinneslig tilstand, hvor han var fullkomlig svekker, var til at han vik og vik stod og vasket som hendene. Det var det jo som han gjør det da han hadde dømt Jesus. Han vasket som hendene. Og han skilte som han følte om han av seg, gjør det mannen sinnesjukan, og hun leser
inn av kjøtt stender han og røyner og vasker sine hender for jeg gjør så regnen. Og han vet ikke gong av tøy, eller han er ikke enn funnet av tøy. At det er ikke hendene som er skittene, men til hjertet. Og han som han dømte hin dagen og Jerusalem er han samme som er opprisen som kunne give hånden et liv og fire kjøring. Han samme som døye for det og som døye for meg. Og Jesus, Paulus sier det her beint, han som kjente synd, gjør det god til synd for jokken. Det betyr ikke at Jesus ble en syndare, men det betyr det at all heimsens synd, tøyn og min synd, all synd som er gjort i heimen fra de første personer vær skaptor til hver person som lever i det, og all synd som færre vil gjort, teger god og kvalver han og tiver Jesus Kristus. Teger han visser opp av Golgata kross og ver nelter sjokken hender og føtter og den fysiske pøyna var rævlig, men det er ikke det som var det rævligste. Det rævligste var ta og igjen opp det er at det kostar mer. Det han råpar god mun, hvor er du færen fra mer. Så tøyn og mun synd kostar jeg et inngrep inn i tru endene. Hver god måtte vente seg fra sin egen sønne og lete han bære alle heimsens synd og på Golgata kross. For jeg to og jeg kunne få liv. Ikke to at to og jeg er så god, men til at han som stender i sentrum av øtlene sier jeg vil gjøre mitt liv for hese. Og det er to som eisen er her i morgen. Jesus opplevde rævlige vreie gods av krossen som to er her oppe bare. Og hva drøsler det? Några få vers åren i 2. Korinthbrev 5, vers 16, her lever det såleis. Tog ein er og i Kristus. Eldschatter. Tog ein er og i Kristus. Så er han nødt til skapninger. I gamla er færre. Og alt er vært nødt. Hva betyr det? Det betyr rettere. Nå siterer jeg en høvund. Og i Kristus var min synd flott fra mer iver av han. Og hans rettvise fra honom iver til min. God tog det som stod av min rokning og sette det av Kristus rokning. Vreien som god heie, håp opp at det er så ølter. Her er massen av ønskap som er i heimen, hver tidsen av minare konto og løgt av rygg Jesus er. Videre bjergeie fra en frelsare som tog tutt og mutt sted. Han tog tutt sted og mutt sted. Og bær alle de vreiene som er og to her oppe vår. Og gav okkon syna rattvise og syn regnleika og sier gjør så vel. For du teker mot det ned og eier det. Og han som teker mot Jesus blir av nødt skapninger, sier Paulus og i versen. Det betyr ikke at vi får nytt likhavn, det får det ene for. Men det betyr ikke at alt det som har separeret meg fra gode er lagt iver i Kristus. Og Kristus er blevet min stærkong med vår i middelen med og god, så det er god hikker et mer, så hikker han et mer og i jøkken av Kristus. Det er det som mener vi er være i Kristus. Det er god ser til i Kristus, han er middelen. Og Kristus er rettvise dekkar med og til. Og det gjør det til en nødja skapning. Og alt det gamla som er i min liv, synd, og i tatøy, nutøy og framtøy, hever han golde fire av krossen. Jeg må ikke til, la meg sitere en annan høvund som sier det så vel. Vi oppreisende Jesus her, sier god såleis, vi til og med.
og også der god nu tar seg vidt til. Sintertøyner rensa borster vi blå jeser, og to stjørt rattvis for mer. Jeg har reist Jesus opp fra henne deg, således at tøyn støva nå i hånden. Jeg har givet deg trunna av en livande frelsere, og sier til her at i hånden alt tøyt liv nå grunta. Domeren i alle æver færen forbi til. Begge hva vi tøyne synd vi vugur, og eisne munnen krøven om heilaleika og rattvis. Tøy stendur god nå, to stendur nå i Kristus. Han livtøyt, han tøy rattvise. Du kan ikke standa sjálfur fyrir mer, det sjálf fyrir mer, og det tørver heldur ikke standa sjálf. Tøyn støva nå ui Kristus. Kristus var gjort til synd fire til. Han tog tøyna skuld og på seg sjálvan, så at du ui hånden skulle ikke få dom, men at du skulle få min rattvis. Hatt det som Jesus har gjort fire til. Hatt det som Jesus bjød til ved det. Jeg takker for det som han gjør det for til av Golgata kross. Og så det blir ikke tøyt for en til å si takk. Jeg flyter meg sjølvan ur sentrum av min ekne god, og jeg ser det han i stegen. Og jeg tar ikke måter til gaven som han bjør med fire gjeving. Og jeg være ui hånden. Jeg bjør hånden i mitt liv. Blir ikke tøyt for å si takk. Og tøy kommer det til begynnelsen. Og jeg ender som byrje. Han som var reist opp fra henne deg, kan sige, og er den eneste som har retten å sige, tog i hånden var alt skapt. Det er i himmelen og det er i hjørnet, hitt skjønnlige og hitt oskjønnlige, ved henne og herredømme, hasade, tikknet av alt. Alt er skapt ved hånden, og til hans herre. Han er fremme undan øtlen, og i hånden er det alt er standard. Og tror jeg var det Jesus kunne sige, han dagen ta og i lærersvannen kom og hitte Jesus at han var oppreistur, og han trakka fram til øyelig avverst grekst hodtak. Det stender at han trakka fram. Han tok et skritt fram, men ut i skritten fram viser han at det som nu kommer å sige hever alt at tøya for tikkun at høyra. Og han sier, mer givet alt valgt av himmelen og av jord. Først hever han alt valgt. Så sier han det fra seg at han kommer ned til åkken et tema. Og Gud reiser han opp etter og sier, kjør vel, eller fortsatt. Jeg hever alt valgt, og mer givet alt valgt, dobbelt valgt av himmelen og av jord. Styrer alle universum. Grunnt av det, grunnt av hvor han og at han har vunnet i degen og oppreisende, sier han, færd til ut. Og gjør alt folk som lærersvenner. Og da blir han færd sin sånn enn så heilig antans. Og lærer det halde alt du gjør på i tikkun, og jeg skal være vidt tikkun, og ikke til enda. Så jeg ender. Så det ta og han sier færd til ut, grunnt av en myndelaga som sentraler ut i stedet som han ber han eier, og som høgste myndelaga av himmel og av jord. Og to og bensjen færre ut. Hvor? Vi kjenner ikke noe vel Jesus. Jeg hadde det ikke noe annars fær. Vi kjenner ikke han noe vel. Og vi vet ikke hva myndelaga det ui vi færre ut. Og vi tår ikke å gå til at han myndelagan som til å ha finnet som godsbøten færre ut. Og at livet nær som Jesus gjør oss en utrolig myndelaga inn i oss liv. Som han øyser inn og ut her med. Og så sier han, og lærer dere halde alt og jeg og bøye til.
Ikke teoretiske lære, men praktiske lære, at lære at livet til livet som god hever atle okkur. Så jeg det Bibelen tar om at Jesus er i himmelen i det, og gjør oss sted til reier, og en annen tjeneste som han gjør til det, han byr for det her og mer. Ferdig ut til meg, gjør alt valgt det himmelige jeg gjør, og forresten, jeg byr for det her, men det først ut. Come on. Hva mer? Hva mer har vi bruk for det? Hvor skulle vi genge ved høtten og nyrre, og ikke tåre at ikke opp, og tåre at nevne navn Jesus er, tar vi vite hva det er som vet. Her finnes myndeleggene fra. Og hva det er som byr for meg, hva det er, og hva jeg løt, og ter. Og så sier Paulus i Filipperen kapittel 2 så leis, en dag, så får han å komme atter. Personlig sikkert han der en verskjøtt. Jeg håper det er mye løst i. Jeg vet at det er unge å holde seg det her, og til resten finnes ordene. Til det var jo alt løyve frem og videre. Men det var fantastisk. Jeg var Rikterheim, og møtte herren i luftene. Honom som jeg har fylst ved alt mitt løyv, men ikke å se et leien fysisk. Men den der kommer. Og Paulus sier så vel i Filipperen kapittel 2, vers 21, og så leis. Til navnet Jesus skal kvarsk nedbøtja seg. Tar som himmelig og tar som hjørner, og tar som underhjørner. Og hver tunga skal gjøtta at Jesus Kristus er Herre, gode feir til dyrt. Så det er som at det her at han er i sentrum, og tar han er i sentrum, tar vi feiren dyrt. Ta vid, sette oss selv i sentrum, ta nye gjerra vid god feiren, og sette god sonen til søyes. Og ta løses i omkant. Så, som jeg ender, så vil jeg si det så leis. Jesus Kristus har givet her alt. Alt. Og han har givet her alt søyt. Men jeg vil si det så leis, at han krever alt fra ter og mer. Han skøyde slett ikke om et petti av det her og mer. Han vil hava med og til atlan som du erst. Jeg tager opp sin kross daglig og fyllt jo etter betyr til at Jesus sier du skal velja slippe smakka med hvis du er villig og villigur jeg sier alt fra det om jeg skulle bli til det. Og om du er mentalt og hjertan klarer til det, så sier Jesus, så er det verdt og verdt jeg fyllt meg etter. Jesus krever ikke lyt. Det som han gjør det kan ingen annar gjøre, og det som han krever kan ingen annar gjøre heller enn han. Og tog er det at dess meir vi fylgjast ved Jesus i okra livet, dess meir er vi klar til å gjeve honom alt. Og tog vi syndjas hangen, jeg vil gjeve alt. Det er nok så farlig sanger jeg syndja. Det er meina det velja. Men jeg tykker at du kan komme her til, og jeg kan komme her til. Hva jeg sier, hva skal ta gjøre skal? Og jeg prater ved et deilig pær i samkommet nå, og i pausen kan jeg fortalte meg om en som er kommet her til løyven, han er klar å fære. Og det er sånn at Maren sier at ikke av det gjør skal neka sia langer. Men man kan søtte han annet landet. Til kristendom. Til Jesus. Så blir jeg sammen. Herre Jesus, takk for det at vi kunne få oss av løtene at ta seg om til og hvor du erst, hva du gjørst. Be en fyrkjøring at du er så ytla at lysa til.
Men takk for at du har givet oss en oppenbering av hvor du erst til Norge, og en oppleving av hvor du erst. Vi har ikke daglig liv som har vi her. Og jeg ber her om at jeg kjenner ikke støvene til dem som sitter inne her i det, eller dem som kommer og sitter her i Sjønarpen. Du kjenner deg, de kjenner seg selv. Jeg ber her om at de skal få en og fyrt her, ikke i navnet kristendomsens, men i navnet Kristus her. Og jeg ber her om at vi er ødel av nødgen skulle få en i åpne i fyrt hver to verst, hva du har gjort, og hva du krever. Men takk for at du krever ikke mer av oss enn det som du langt vil give oss. Og du vil give oss alt. Du kan svært som krever alt. Hjelp oss å være klare å give oss til tøyen. Vi elsker det, vi ærer det, og vi ønsker hjertet vi akkurat munner i det at du er herre herrene, konger kongene, frelsere frelserne. Og vi bør akkurat knø for det her. Og vi nøye for det her og sier tøyner heiren og æren om alder og at det er. Amen. Amen. Til så vel, tannleggere, sjanger. Preben og etna og ånder være i bønartøymen det, om til nægge som innskjører at vi er byen fire, så være til her, og til det velkommen til å stekke at han av og få en samtale vi omkring. Her er en fantastisk vike, og lær dere færre ut og livet akkurat liv for ham.